vi ser på? Jeg vet ikke. Da får ikke gå. Nei. Jeg håper vi kan se det av han i dag. Jeg tror hun kommer inn og sier det. Jeg må klokka. Jeg gleder meg til å komme inn. Nei, det er kaldt. Det er så kaldt da. Det er bare her ute. Kom igjen. Hallo! Se her. Hei, kom igjen. Hei. Ja. Ja. Dere ser på. Ok, da får man kisse litt til meg. Ok. Det være hemmelig grenser til å være der, altså nå. Det er ikke gøy. Alle har sexgreier. Nå kjenner du veldig. Jeg er kjempeglad for at du endelig kunne være det, og bedre. Ja, hva skal vi ha? Jeg tror sånn her. Jeg begynner. Jeg spør dem ikke. Nei. Du er nødt til å skyte laget. Ok. Hva er det jeg masse? Nei. Nei, jeg synes ikke sånn. Ok, jeg spør deg laget. Nei. Du må stå... Sammen med tingene. Hæ? Du må stå sammen med sånn. Jeg får undre. Ja. nå må vi begynne med noe annet. Ja. Alt med kjøsing og sammen. Jeg finner piring da. Kødda. Hva for ikke teorik? Hva skal vi ha? Vi tar sjokolade. Kom. Hva er det? Hva skal vi ha? Kommer det? Hva kommer det? Stikk nå, du. Stikk ut til teg. Hva er det? Du er drukken. Stikk. Kom vekk. Da er det en tomma. Jeg må på do. Jeg sitter bare her, sant? Ja. Ja. Det er ikke nødt til. Gå ut! Ekling! Lukk døra! Den har snorbål. Han er hallo? Ja, han har kommet inn og han har blitt dum. Jeg vet det. Noe gøy. Slutt, Marianne. Gå ut! Nå sitter du på do! Det var gøy. Går det bra? Hallo? Det var du som borte for lang tid. Ja, det er så rart. Du har tatt broren din som er lukket opp meg. Det var noe til. Han gleder i gang da. Så mye. Ja, ikke det? Jeg vet ikke hva jeg gjorde i snakken. Nei, det er bare en drittøk. Det må vi lese. Som jeg har. Han
kan vi ikke diskutere det? Hæ? Det var på tekstkanalen. Ja, se på den. Hei, du igjen. Kan ikke du gå ut? Kom den på det. Gå ut. Jeg skal bare... Nå er det i gang da. Jeg skal bare hente noe. Thomas! Du kan ikke bli med meg selv. Og du kan jeg komme det? Kom bak inn der. Det er veldig kjekk, altså. Hva skal vi gjøre? Vi ses. Ja da. Nei, det er så kjedelig. Han liker det egentlig. Det er godt. Karianne! Du er dårlig venn, jeg sa du skulle komme. Vent, så fint! Så. Gi det. Ikke si noen ting. Det er så jævla dårlig jobb. Hallo, Martin, det skal være en god venn. Det skal være en god venn. Hold kjeft i sannheten. Hold gossip. Hun drev og flørte med Nei. Jeg gjorde ikke det. Hun drev og sa det sånn. Det er kjekt. Det er helt sant. Det er ikke det. Jeg lover. Herregud, jeg så det med mine egne øyne. Jeg kan ta det i hånda. Nei, det er ikke sant. Ta det i hånda. Jeg lover. Det er ikke sant. Bare innrøm det. Det er ikke det. Det er så forståelig. Herregud! Det er ikke noe jævlig. Så dårlig venn, Mikkel. Ja, jeg må si... Hør her. Er ikke det gøy? Slutt på deg. Nå går det bra. Hæ? Går det bra? Du er så dum i hodet. Går det bra? Dårlig. Ja. Du kan ikke bare gå i hodet. Stå det! Nei! Au! Det er bra. Gud, dum i hodet.